Kjære landsmøte, ta vel imot en breial bergenser, en modig miljøverner, en solidarisk superhelt, partileder i Miljøpartiet De Grønne, Arild Hermstad! Det er utrolig fint å se dere. Jeg måtte bare si det til slutt, til å begynne med. Nydelig, masse grønne folk. Flere grønne folk enn vi kanskje noen gang har vært. Det jeg har tenkt å begynne med i denne talen, det er å fortelle en historie. Og det handler om kanskje den sterkeste dagen i mitt liv. Og det var året var 1997. Jeg jobbet i El Salvador, og en dag så skulle jeg ta imot en norsk delegasjon med ungdommer, og vi skulle ha et politisk program. Vi skulle rett og slett bli litt kjent med hva som skjer i El Salvador. Og denne dagen så begynte vi denne turen vår med å dra til en bydel som heter Maria Madre de los Pobres. Og dette var det lå en ganske trang elvedal. Her var egentlig ikke noen søppelhenting, det var mye søppel. Mange av de folkene som bodde der, de hadde ikke jobb, så det var liksom mye ungdommer og mye folk som hang rundt når vi kom da. Ikke noe søppelhenting der, og de aller, aller fleste bor i plankeskur. Ofte har de laget de selv. Så vi gikk rundt og fikk en omvisning med den kristne organisasjonen som jobbet i bydelen, og de viste oss hvordan folk levde der. Og så helt på slutten så ble jeg med opp og besøkte en familie. Og da måtte vi gå opp noen trapper, og de bodde i en ganske bratt skråning. Vi kom inn i huset, og inne i huset så sitter da denne familien inne i et ganske mørkt rom. Det er fuktig der. Og de forteller at jo, de klarer seg på et vis. For eksempel så selger de tyggis til bilister som kjører forbi på motorveien. Eller kanskje de vasker vinduene. Men egentlig så er de veldig avhengige av denne frivillige organisasjonen som hjelper dem. Jeg er inne i huset også for å hilse på bestemoren, og hun har hanglet ganske lenge. Jeg kan høre at det er en sånn surkling i brystet som er sånn. Og hun har ikke noe særlig stemme. Familien sier at dette har vært en stund, og dessverre så har ikke de råd til medisiner, men de tenker, ja ja, det går sikkert over etter hvert. Helt til slutt så går vi inn, enda lenger inn i dette lille huset. Og inne på et rom så peker de på et hull i gulvet. Og i det hullet så ser jeg at her renner det da en liten bekk som er full av kloakk. Det renner det under huset. Så det er jo ikke noe kloakksanering i dette området her. Og jeg ser jo også at dette huset står jo ganske, det står ikke spesielt trygt der som det står. Vi avslutter besøket, og så har vi et nytt møte. Da skal vi besøke ungdomsorganisasjonen til det partiet som styrer i El Salvador i 1997. Og det partiet heter Arena. De styrte også når det var borgerkrig i landet. De er definert som et høyrenasjonalistisk parti, og de er sprunget ut av jordeierklassen og de som er aller rikest i El Salvador.
Og dette partiet har også et ungdomsparti som vi har fått et møte med. Vi vil jo vite litt om hvordan det i El Salvador egentlig. Så vi kjører med minibussen. Det tar ganske kort tid å komme dit. Vi bruker vel kanskje 10 minutter. Kommer frem. Vi på en, det en fin parkeringsplass der. Nyasfaltert. Masse fine biler som står på utsiden. Og vi får jo lov, blir bedt inn i dette ganske fine lokalet. Ungdomspolitikerne som møter oss, de pent kledd. De går med dogrebukse, skjorte. Og de... Vi kommer inn på et møterom, og vi får kaffe og kjeks. Litt sånn som du opplever noen ganger. Også når du besøker folk her hjemme. Vi begynner jo da å snakke, og merkelig nok så går denne samtalen ganske, den går ganske lett. De snakker om engelsk fotball, og det interesserer jo oss også. Og de snakker om studier. Det er jo også sånne ting som vi er opptatt av. Og ganske absurd så viser det seg at det noen i dette rommet som til og med har felles bekjente. Fordi noen har studert på det samme stedet i Schweiz. Og jeg føler meg jo egentlig ganske hjemme her. Sant? Dette er folk jeg kan ha masse samtaler med. Og når jeg sammenligner med hvordan jeg følte meg på bare noen få timer før, i møte med denne familien, det en helt annen følelse. I møte med denne familien så følte jeg meg totalt malplassert. Jeg visste ikke hva jeg skulle snakke med den fattige familien om. Jeg skjønte ikke hvordan de levde livene sine. Jeg skjønte at jeg hadde ikke noen forutsetninger for å forstå hva de sto i, de som bodde i denne bydel i Maria, Madre de los Pobres. Men for meg så var det egentlig ikke så vanskelig å forstå hva disse ungdomspolitikerne fra det høyre nasjonalistiske partiet, hva de var opptatt av. Det var mye mer forståelig for meg. Så der og da så følte jeg rett og slett at jeg på feil lag. At når jeg var i det rommet, så følte jeg at jeg vil jo ikke være på lag med disse ungdomspolitikerne. Jeg vil være på lag med de som bor i dette plankeskuret, som hver dag kjemper for en bedre fremtid. Det de jeg ønsker å være på lag med. Men sant, jeg jo privilegiert. Jeg kommer fra et land hvor vi har god fordeling, og det et av landene i verden med høyest forbruk. Også det materielle forbruket vårt enormt, men vi har masse også velstand i vårt land. Vi sitter på en enorm oljeformue. Og da må man jo spørre, det sånn at våre politikere, de bruker de enorme mulighetene som vi har i Norge til å kjempe for en bedre fremtid for alle? Eller det mer sånn at kanskje politikerne våre tenker nok så kortsiktig og mest opptatt av privilegier for oss selv? Vel, jeg vet. Jeg ble politiker fordi at jeg ønsker å gjøre noe med urettferdigheten som vi ser både her i Norge og i verden. Og jeg også villig til å dele på den materielle velstanden vi har dersom det nødvendig for å sikre en god fremtid for alle, så at alle kan leve god liv. Og derfor så ble jeg til og med, kanskje mange av dere også ble det derfor, vi ble med i MDG. For det, vi som her, vi jo her fordi at vi ønsker faktisk å endre verden. Vi ønsker å redde verden, og vi ønsker å endre verden. Og vårt politiske prosjekt, det å kjempe for en bedre fremtid for alle. Og den viktigste solidaritetskampen i vår tid, folkens, hva det? Jo, det kampen mot klimakrisen. Og miljøbevegelsen for dette århundre det som arbeiderbevegelsen var for det forrige. Arbeidernes kamp, både for levelønn, 8-timersdag og frihet fra undertrykking, det kamper som fortsatt pågår, som vi støtter. Men nå står kampen også om en levelig planet, om 1,5-gradersmålet og om frihet fra miljøtrusler. Vi og miljøbevegelsen, vi nødt til å lykkes dersom vi skal sikre fremtiden for menneskeheten. Så, når FNs generalsekretær så tydelig på at nå må vi slutte med leiting etter olje og gass, ja, så gjelder jo det også for regjeringen her i Norge. Fossil energi, det vet vi, det i ferd med å bli en eksistensiell trussel. For menneskeheten, for dyr og for natur.
Og dette skjer akkurat nå. Mye tyder på at vi kan stå over for en dødelig, varm sommer. Så i denne krisen, hvor vi også har en krise i Europa på grunn av Ukraina-krigen og på grunn av Putin sin energiutpressing og krig mot Europa, ja, så har andre land faktisk startet en storsatsing på energisparing og på fornybar energi og på et ekte grønt skifte. De bruker faktisk krisen til å gjøre langsiktige valg, men her i Norge så har altså regjeringens svar så langt, ja, det har jo vært å gjøre fornybarnæringen mindre attraktivt med å skattlegge den hardere. Men ikke bare det. Vi har til og med hatt en olje- og energiminister som heter Terje Aasland, som har vært ute og faktisk så har han vært ute og manet til en dugnad for at vi skal finne mer fossil energi oppi det sårbare Barentshavet. Ok, jeg måtte sjekke da dugnad på mobilen. Hva er dugnad for noe? Ok, dugnad, det er et felles utført og ulønnet og frivillig arbeid som er av betydning for fellesskapet. Jeg kjenner meg igjen i det. Sant? For at dugnad for meg, det er å gå ut i sameiet og ta med en rake og stå og henge sammen med naboene og ha det fint og ha det hyggelig. Så hender det at vi får gjort noe også, men stort sett det viktigste er det sosiale. Jeg mener at regjeringen vår, de misbruker dette dugnadsbegrepet. De misbruker den norske dugnadsånden og mener at profittdrevet oljeleiting i et sårbart havområde i nord, at det skal være dugnad. Det er gremmes faktisk. Jeg synes at dette er ikke noe dugnad i det hele tatt. Det er faktisk så langt unna en dugnad som du kan komme. Og jeg lurer jo litt på, altså jeg er jo av og til nysgjerrig, og jeg prøver likevel å forstå hvorfor denne oljedugnadsiveren fra Støre og Aasland. Hva er det som ligger bak? Hvordan forklarer de dette? Og jo, jeg opplever i hvert fall at de bruker mye energi, og de leter febrilsk etter å finne gode forklaringer på hvorfor det er akkurat sånn at Norge skal være den siste bensinstasjonen på kloden. Og dere har sikkert merket det, men det kommer jo kriser i vår tid, og jeg synes hver gang så er svaret alltid at den norske regjeringen som vi har nå, jo, den må lete etter å finne mer olje. Det er løsningen på krisen. Men de har også noen bedre argumenter som de bruker. Det ene er jo at Støre og Aasland sin olje, det er den mest demokratiske som finnes. Eller Støre og Aasland sin olje, den er mye renere enn alle de andre sin olje. Eller kanskje det beste argumentet som egentlig trumfer alt det andre, at jo mer olje Aasland og Støre finner, jo bedre er det for klimaet. Ja, tenk på det da, kjære landsmøte. Vi er utrolig heldige i dette landet. At akkurat den oljen som vår regjering finner, den har faktisk en avkjølende effekt på jordkloden vår. Men dere vet jo like godt som jeg at dette er jo bare tøv. Og jeg mener at statsminister Støre, han kan like gjerne si det rett ut. Det er viktigere for regjeringen med et svært oljefond enn med en levelig planet på lang sikt. Vår løsning, den er derimot kunnskapsbasert. For det å si nei til mer oljeleting, det er å si ja til klimaforskningen. Det å si ja til ekte solidaritet med de mest sårbare både her i Norge og i resten av verden. Og si ja til solidaritet med de fremtidige generasjonene. Og i stedet for å satse på en solnedgangsbransje, så må Norge bygge opp tryggere og langsiktige og stabile jobber. Energieffektivisering, havvind, grønn skipsfart, det er enormt mye muligheter i det grønne skiftet. Men alle disse næringene, de lever et veldig usikkert liv, fordi vi har en svær skygge fra oljen. Og uten en plan for å nedskalere olje og gass, det er faktisk Norge dømt til å havne i bakleksen når resten av verden og Europa stiller om. For det er begrenset hvor mange ingeniører og hvor mange milliarder kroner og hvor mye ren strøm som vi kan bruke på nye oljeeventyr
uten at det kommer til å suge livskraften ut av de andre bransjene som vi skal leve av. Å si tydelig ja til grønne næringer betyr at vi sikrer da trygge jobber i hele landet, også for kommende generasjoner. Mindre norsk olje, det gir mindre risiko for farlige klimaendringer, og dermed et tryggere samfunn for alle nordmenn. Kjære landsmøte, Norge er nødt til å gjøre alt det vi kan for at vi sammen med Europa skal vinne krigen mot Putin. Og det er derfor MDG støtter å sende våpen til ukrainske styrker, og det er derfor vi også er for å sende mer gass til Europa på kort sikt. Men når jeg besøkte Brussel i vår, så var alle de jeg møtte, både i EU-kommisjonen og overalt, de var veldig tydelige på at dette her er en kortsiktig løsning. På lang sikt så er det vi skal samarbeide mer med EU om, det er om den fornybare energien. Det var også flere av de jeg møtte i Brussel som reagerte på at den norske regjeringen nå tjener enorme summer på Putin sin krig. Vanlige europeiske familier, de bruker jo som kjent norsk gass til å varme opp husene sine og til å lage mat. Og for det betaler de i dyre dommer. Disse pengene, som mens fattigdommen i Europa har økt, så havner disse pengene i lommene til finansminister Trygve Slagsvold Vedum og hans svære oljefond. Og det er jo derfor MDG har sagt helt tydelig at vi vil ha et solidaritetsfond for Ukraina. Vi mener at hele den ekstra profitten som har kommet, som vi mener ikke er vår, men som vi heller bør anse som en del av fellesskapet som vi skal dele med andre, den bør gå til umiddelbar hjelp og til langsiktig oppbygging av Ukraina. Den må gå til fornybar energi og omstilling i Europa, hvor de mangler penger for å faktisk få til enda mer. Og det tredje er selvfølgelig at vi må hjelpe de fattigste, og de fattigste landene som er rammet av høye matvarepriser og er rammet av høye energipriser og har opplevd store tilbakeslag. Som kjent så er det mer enn ett år siden vi foreslår det på Stortinget. Og nå har det altså kommet et solidaritetsfond. Sant? Nå har regjeringen fått med seg Stortinget på et fond som skal gå til våpen og til annen støtte og hjelp til Ukraina. Men hvis vi drar tilbake til Brussel, så var det en del som hadde fått med seg denne nyheten når jeg var der. Men de stusset. Ja, hvorfor skal Norge, som altså har tjent 1000 milliarder kroner bare i 2022, i ekstra profit. Ja, hvorfor skal Norge bare gi 75 milliarder kroner over 5 år? Som de sa, tror dere ikke at vi kan regne? Ja, for regjeringen mente at det fikk holde at fondet kun skal gi noen få prosent av de enorme ekstrainntektene som regjeringen har tjent. Det var alt som de var villige til å gi av egne privilegier. Vi i MDG, vi mener faktisk at alle ekstrainntektene som regjeringen håver inn på olje og gass på grunn av Putins krig, ja, de må gå til et ekte solidaritetsfond, for det er også bra for oss selv. Ukraina-krisen, den har ført til et tettere samarbeid i Europa. Mens her hjemme så har jo mye av debatten egentlig handlet om at kanskje vi skal forsøke å isolere oss litt mer fra denne vanskelige og vonde verden utenfor oss. Jeg mener at MDG aldri skal gi etter for den populistiske bølgen som har ridd Norge som en mare. Hvor man sier at løsningene på strømkrisen, på matvarekrisen og på fattigdomskrisen, det er at vi skal samarbeide mindre med andre land. Og at vi skal samarbeide mindre med våre aller nærmeste naboland. For det er sånn at nesten alle de viktigste problemene og de viktigste utfordrende som inntrer i vår tid, og som kommer til å prege livene våre fremover, de kjenner ikke noen landegrenser. Vi blir mer og mer avhengig av hverandre, både for å forebygge og for å takle de krisene som kommer. Og det er jo derfor at vi skal diskutere EU-medlemskap på dette landsmøtet. Men jeg vil også si en ting, og det er at det er alt for lett å redusere den kampen som vi alle sammen her står for,
som handler om internasjonal solidaritet, til en kamp om man skal være nei eller ja til norsk EU-medlemskap. Så jeg mener at uansett hva standpunkt som dette landsmøtet skulle havne på, så skal det fortsatt være debatt, og det skal fortsatt være plass til alle de grønne sjelene, enten man er ja-mennesker eller nei-mennesker, eller om man er tvilende til om det har noe som helst betydning. Og så mener jeg at det er MDG sitt lodd her i livet. Det er vi som må være den pådriveren for at det som kommer av ekte, grønn og rettferdig politikk, at det faktisk blir diskutert i Norge, og at det faktisk også blir innført når det er åpenbart at dette er god politikk som Norge bør gjennomføre. Og der har de andre partiene jevnt over sviktet hver eneste dag siden Norge sa nei i 1994. Så, kjære landsmøte, MDG kommer alltid til å jobbe for mer solidaritet og mer samarbeid mellom mennesker. Takk. Når min søster og meg var 6 og 2 år gamle, så døde min far. Han døde av en hjertefeil og ble bare 27 år gammel. Og min mor ble alenemor, og det var selvfølgelig tøft, både følelsesmessig og økonomisk. Det å få nye ting, det var jo noe dyrebart. Og jeg husker den dagen vi skulle få selskinnsstøvletter, som var en stor ting på 70-tallet. Og det var en ganske kald lørdag, og vi tok først buss, og så tok vi fergen. Og når vi kom frem til fergeleiet på Osterøy, så kunne vi gå opp til fabrikken. Det var da Valestrandsfossen, og det var et fabrikkutsal. Og vi var jo ganske små, så liksom denne fabrikken var jo kjempesvær. Vi hadde aldri sett en så stor fabrikk nesten i vårt liv. Og vi kom inn der, og det var veldig mange forskjellige typer selskinnstabletter som vi da kunne velge mellom, og vi fikk lov å velge helt selv hva farge vi skulle ha. Jeg brukte litt tid på å finne meg noen lysebrune, som jeg syntes var fine, og min søster valgte selvfølgelig noen som var helt hvite, som jeg aldri kunne gått med. Men det var jo mye å spare, sant? Det var mye å spare på å bruke en dag på å reise kollektivt, på å kjøpe det litt billigere på fabrikken. Så likevel så var det et økonomisk løft for min mor, som hadde ikke råd til hva som helst på den tiden. Like før jul så var jeg på gaveutdeling på Fattighuset i Oslo. Der møtte jeg ganske mange mødre som var bekymret. Jeg husker særlig en. Hun kom inn og forklarte at hun var på jakt etter en varm jakke til datteren sin. Og vi gikk litt rundt i lokalet. Og så fant vi en som passet. Som var helt perfekt til hennes datter. Helt ny, veldig varm, veldig, veldig fin. Og når vi fant den, så ble ansiktet hennes, det bare lyste opp. Hun ble så utrolig lykkelig. Ja, det kom så mye takksigelser, og hun var så lykkelig for endelig å ha funnet en sånn jakke. At jeg syntes det ble litt for mye, så jeg klarte ikke å holde tårene tilbake. Jeg syntes det var veldig sterkt. Fordi at når hun kom inn, det var lang kø utenfor, det var grått i Oslo, det var vått, og det var kaldt. Og det var en vinter i vente, hvor det var mange foreldre i Oslo som ikke visste om de hadde råd til en ny jakke eller til nye støvletter til ungene sine. Og denne vinteren, og det året som har gått, så har vi jo sett en stor økning i matvareprisene, i prisene på strøm, i prisene på renter. Altså alt har gått opp, og vi har fått veldig mye mer fattigdom i Norge. Og på ett år så har altså antallet nordmenn som sliter med økonomien, det har blitt doblet. Og mens den norske staten da håver inn penger på krigen i Ukraina, så står altså folk som sliter ofte med luen i hånd. Og i møte med denne fattigdomseksplosjonen, så synes jeg at regjeringen har vært alt for lenge sittet stille og sittet med hendene i fanget. De somler fremdeles med å sørge for et skikkelig sikkerhetsnett for de som sliter i Norge i dag. Og så er det også sånn, det er faktisk ikke helt enkelt, selv om du skulle få hjelp, å få den hjelpen av staten til å betale regningene hvis du skulle trenge det. Den gangen min far døde, så fikk min mor et godt møte med kommunen. De var fleksible, de hjalp til, og vi var så heldige at vi fikk
dagmamma ordning, og vi fikk til og med husmorhjelp hjemme hos oss. Selv så fikk jeg et nært forhold til min dagmamma, som het Annelise. Og på 70-tallet så var ikke det så vanlig å være veggis, men det var hun. Og tenk på det, dere. Jeg fikk faktisk ikke noe kjøtt hjemme hos min dagmamma. Men det går helt fint med meg likevel. Ja, og Norge på 70-tallet, det var jo et land hvor det var ganske vanlig å måtte snu på kronestykkene. Sånn, det var, vi var ikke så veldig forskjellige fra andre familier på den tiden. Men på 2020-tallet i Norge så er det faktisk annerledes. Det er mange i Norge som har kjøpekraft som vi aldri har sett maken til tidligere. Og vårt materielle forbruk, det er altså på verdenstoppen, og det er 3 ganger høyere i snitt enn det er i Europa. Og det å være fattig i et sånt overflodssamfunn, det er faktisk en ganske stor påkjenning. Derfor så synes jeg at det er utrolig viktig at vi møter folk med gode ordninger som treffer de menneskene som kommer der på en verdig måte. Men sånn er det jo ikke alltid. Vi har et system som noen ganger overkjører de som trenger hjelp. Og dette skyldes ikke de som jobber i NAV. De ansatte i NAV gjør en kjempejobb og en kjempeinnsats. Men i bakgrunnen så lurer det ofte et skjemavelde, rapporteringskrav som gjør at du må utlevere alt om deg selv, og om du har penger i banken eller hva du måtte eie av ting. Og det ligger også en innebygget skepsis i systemet. Det aller verste som kan skje, det er at noen får noe som de ikke har krav på, uansett hvor hardt de trenger det. Og de tette båndene dere, og den fleksibiliteten og den tilliten som min mor ble møtt med av kommunen for mange år siden, når hun ble enke, det virker i noen grad å være forsvunnet. Også det som skulle være et mykt sikkerhetsnett, det har for noen blitt så hardt og firkantet at møtet med NAV, det blir et nytt nederlag. Et nederlag som viser det at man ikke strekker til. Følelsen av utenforskap, den kan da øke. Og svaret på det mener jeg, det er at vi trenger rausere velferdsordninger som ser det unike i alle folk, og som ikke presser de inn i den samme båsen. Og så vil jeg også si at vi i De Grønne, vi kommer ikke til å tillate at vi får en ny underklasse her i Norge som får lov å vokse frem. De som sliter mest, de må rett og slett få mer penger til å komme seg over kneiken. Og kjære finansminister Trygve Slagsvold Vedum, dette her haster. Det er på tide at du tar dette på det dypeste alvor. Ja, kjære landsmøte, det er i lokalpolitikken at vi endrer landet vårt. Gate for gate, gatetun for gatetun, nabolag for nabolag, bygd for bygd og by for by, så gjør vi Norge bedre. Og når vi vinner valget i distriktskommuner som Gloppen eller Tynset, så er det fordi Mariell og Sindre, Sindre er her i hvert fall, et eller annet sted, de står opp for naturen og for lokalsamfunnet sitt. Når vi vinner valget i byer som Kristiansand og på Lillehammer, så er det fordi folk har lagt merke til at dette er tøffe politikere som faktisk tør å sette hensynet til mennesker der, ser jeg noe. Tør å sette hensynet til mennesker og miljø først, uansett om de må takle litt kritikk. Dette er politikere som har integritet og får kjempe for det de har sagt de skal kjempe for. Og når vi blir gjenvalgt i Oslo i september, blir historiske og får styre på 3. periode på rad, ja, så er det jo fordi folk, ikke bare folk i Oslo, men folk i hele landet, ser at hovedstaden har blitt renere, den har blitt grønnere, mer trivelig og mer inkluderende med oss som styrer. Og når ordfører Ørjan Jensen og hans folk i Vardø gjør et supervalg i september, ja, da er det jo ikke fordi at Vardø holder på å bli sånn som Oslo.
Det ikke det. Nei, det rett og slett, fordi de ser at Ørjan og lokallaget vårt i Vardø, de styrer byen og utvikler byen på byens egne premisser. Det betyr at de kjemper for å beholde hele videregående skolen i Vardø. De kjemper for en ny molo som gjør at det blir enklere å være fisker. De kjemper for arbeidsplassene, for idretten, for kulturen. Og de har et brennende engasjement for sitt lokalsamfunn i Vardø. Derfor vinner vi valget. Ja, men sånn er det jo overalt der vi har makt. Vi får med oss folk på å bygge trygge og gode lokalsamfunn der folk bor, og løsningene, de er faktisk forskjellige. Det er ikke det samme i Oslo og Stavanger, det er ikke det samme i Vardø og i Gloppen. Men det handler likevel i bunn og grunn om det samme. Vi skal altså skape grønnere og mer rettferdige byer og bygder som får lov å utvikle seg på sine egne premisser. Og for meg så er det jo alltid en lykkepille å følge med på alle de gjennomslagene som dere får. Jeg kunne brukt hele talen min til å ramse det opp, men det er en fantastisk innsats som våre folkevalgte gjør i hele landet. Så det synes jeg også vi skal ta en liten applaus for, alle de vi ikke nevnte. Så grønn politikk, det handler jo om at vi skaper flere felles møteplasser. Det handler om mer natur, mer liv i gatene, bedre nærskole, flere lekeplasser for små og store. Og vår politikk, det gir da også byen og bygden der folk bor et bedre sosialt miljø. Vi får flere venner, vi får flere bekjente, vi kan hjelpe hverandre når det røyner på, og det er også viktig for den psykiske helsen til hver enkelt av oss og til alle som bor i Norge. Så vet vi jo en ting. Det er, noen ganger så ønsker vi å lage en gågate i sentrum av bygden. Noen ganger så vil vi lage en trygg sykkelsti, eller en fantastisk lekeplass. Det hender det at det ikke blir så mye plass til parkeringsplasser eller biler. Vi opplever da noen ganger ganske mye motstand. Men det jeg er stolt over, vi tør å utfordre også de gangene vi har mektige motkrefter. Og vi vet at ekte grønn politikk, det kommer faktisk ikke av seg selv. Og vi vet at det er verdt innsatsen, og den jobben, den tar vi. Ja. En av de viktigste sakene for oss i dette valget her, det er jo at vi må gjøre noe med prisene på kollektivreiser. Vi vil ha de ned. Og dette er tiltak som kan gi veldig mange av de nå som sliter med økonomien, en bedre økonomi. Altså mer penger å rutte med for folk med lave inntekter. Men ikke bare det. De gir også renere luft, de gir færre biler, mindre trafikk, triveligere byer og bygder, bedre sosialt miljø og bedre folkehelse. Man må kanskje gå litt mer. Og det får jo selvfølgelig også ned klimagassutslippene. Det tikker inn på ganske mange grønne bokser, vil jeg si. Og det er jo derfor vi også har kjempet hardt for å sette ned prisene. Både i Akershus, i Oslo, i Vestland og veldig mange andre steder så har vi fått ned prisene, og vi har også fått gjennomslag som sier at man skal jobbe for å få ned prisene. Så der har vi gjort en utrettelig innsats i den perioden som har gått. På Stortinget har vi gjort det samme. Der har våre stortingsrepresentanter foreslått et nasjonalt reisekort til 499 kroner. Så langt så har vi ikke akkurat fått regjeringen med oss, vi må vel innrømme det. De har vel sagt rett ut at det er helt uaktuelt, men saken er fremdeles ikke behandlet. Vi kommer ikke til å gi oss. Og det er også sånn, når regjeringen svikter, så er det vår jobb å ta ansvar. Og derfor så går vi til valg i alle landets fylker på å gi folk et bedre og et billigere kollektivtilbud. Og så vet jeg at veldig mange her vet at den aller viktigste saken i dette valget, i sin kommune, og der de jobber med politikk, det er å ta vare på den sårbare naturen vår. For det var jo et stort gjennomslag når verden ble enige om en naturavtale. Før jul i Montreal. Det var jubel både fra verdensledere og fra norske ledere, og selvfølgelig fra alle i MDG jublet også.
Vi blir enige om at nå skal vi verne 30% av norsk natur, vi skal restaurere masse natur, og dette skal alle andre land også gjøre. Og det jo sånn at vi mennesker av og til litt enkle, så det ikke alltid vi forstår at vi faktisk 100% avhengige av de tjenestene og det som naturen gir oss, hvis vi skal klare å overleve på denne planeten. Helt fullstendig avhengig. Men naturen jo mer enn det. Den gir jo også tilgang til noen helt unike opplevelser. Så det er meningsløst å måle naturen i penger, men det er ganske vanskelig å finne noen andre parametre som meningsfulle å bruke når du skal snakke om natur. Naturen så mye mer. Den har egen verdi, den har en slags sjel, den gir oss masse følelser og betyr, som sagt, alt for oss. Og hvis noen lurer på om dette er sant, kan det virkelig være sånn at naturen en slags hellig greie? Ja, så synes jeg at man skal prøve å ta, stikke ut tidlig en morgen på våren, enten gå ned på en strand eller gå inn i skogen, legg det ned på ryggen. Du kan gjerne lukke øynene, men du kan gjerne holde de åpne også. Det viktigste at sansene dine er åpne, at du tar inn det som skjer rundt deg. Det beste selvfølgelig å være alene, men hvis du ligger på ryggen og føler lenge nok og puster med naturen, så kjenner du at du en del av et land som mye, mye større enn deg selv. Og den følelsen der, den tror jeg det er viktig å kjenne på når vi går inn i en kommunevalgkamp. For den følelsen der er den vi skal kjempe for å beholde for alltid, sånn at alle kan oppleve det i all tid, og det må vi faktisk gjøre i et kommunevalg som kommer til høsten. Jeg har allerede begrunnet hvorfor vi må gjøre det, men jeg har lyst til å utbrodere litt, fordi selve livsgrunnlaget vårt det noe truet. Det hyttebygging, det motorveibygging, det skogsbilveier, det tømmerdrift, det boligfelt, det kjøpesentre. Det veldig mange ting som nå spiser opp både strender, matjord, skog og myr, bit for bit. Og dette gode ting. Sant? Det en rad av mange gode formål som gjør at vi har en naturkrise, hvor arter forsvinner i rekordtempo. Men hver gang vi mister noe, ja, så får vi det aldri tilbake. Vi kan rett og slett ikke tilbakekalle en art som dødd ut. Og likevel, og nå ser jeg litt på Johannes fra Lillehammer igjen, så nøler ikke regjeringen vår med å oppheve vernebestemmelser for et naturreservat, fordi at de skal bygge en helt unødvendig motorvei gjennom det mest strenge verneformen vi har i Norge. Og det faktisk sånn at etter at regjeringen skrev under på naturavtalen før jul, så har de faktisk ikke levert et eneste tiltak av betydning for å stanse naturtappet i Norge. Ikke ett eneste tiltak som faktisk betyr en forskjell for å stanse naturtappet. Og derfor så må MDG være naturens sitt fremste talerør, både på Stortinget og i alle landets kommunestyresaler, fra og med høsten. Jeg skal kanskje presisere det siste der litt. Jeg skal presisere litt, for det må fortsette å være det frem til valget også. Det viktig. Det grønne prosjektet, det handler om å dyrke og feire mangfoldet, både i naturen og blant menneskene. Og det handler selvfølgelig om å inkludere alle. Vi grønne, vi elsker at folk forskjellige. Det beriker samfunnet vårt, det gjør oss alle sammen bedre. I vinter så traff jeg Kristine i Bodø. Kristine fortalte meg at det var vanskelig å bo i byen. Og som trans så opplevde hun ikke å bli akseptert. Bodø føltes lite inkluderende, men Kristine ga ikke opp. Hun lagde et nettverk og en møteplass sammen med flere skeive i byen. Og dette jo en start på noe som kan gjøre byen mer inkluderende og aksepterende. Og det et eksempel på hvordan enkeltpersoner faktisk kan ta ansvar for fellesskapet og gjøre en stor forskjell. Mens jeg var der, så lagde lokalavisen i Bodø en sak om Kristine sine erfaringer. Det tok bare en halvtime, så måtte de stenge kommentarfelt. Og det hatet som boblet over i kommentarfeltene, det det samme hatet som fikk en mann
til å skyte mot London Pub i Oslo kvelden før Pride i juni i fjor. To personer døde, 20 personer ble skadet. Og denne vakre sommerkvelden, hvor folk var ute for å feire mangfoldet, det ble en grusom påminnelse om hva hat og fordommer kan føre til. Folk skal få lov til å være den de er, og de skal få lov å elske den de vil, uansett hvor de bor. Hvis ikke, så kan vi ikke lenger skryte av å leve i et fritt samfunn. Ingen er fri før alle er fri. For vi vet at det finnes mange som Kristine i små og store bygder og byer over hele landet. Og det minner meg om at vi skal alltid stå sammen med den skjeve befolkningen og den skjeve bevegelsen for å kreve slutt på homofobi, på transfobi og på all diskriminering. Og MDG, vi skal alltid jobbe for et mer inkluderende og fordomsfritt samfunn. Og det kan være å regnbuefarge gaten der du bor, eller å la Pride-flagget veie fra rådhuset. Eller til og med fra Stortinget. Det kan være å sørge for at det er mulig å komme seg inn på kaféen, også for de som kommer med rullestol. Det kan være å passe på at nyankomne asylsøkere blir godt tatt imot, og at de blir godt integrert i lokalsamfunnet. Og det kan være å sørge for at politiet ikke skal stanse personer basert på hudfarge. Det er sånn vi skaper trygge og inkluderende lokalsamfunn i hele Norge. Vi i De Grønne, vi står også fremst i kampen for en verdig behandling av rusbrukere her i landet. I alle år så har de som bruker ulovlige rusmidler, de har blitt stigmatisert, og de har blitt møtt med veldig strenge straffereaksjoner. Men det har jo ikke gitt noen effekt. Norge er fremdeles et av de landene i verden med høyest andel av overdosedødsfall. Og det er ikke sånn at det blir færre rusbrukere. Vi vet at rusbrukere er blant de mest sårbare i samfunnet vårt. Flere har opplevelser i fortiden som gjør at de sliter. Og de har også dårlig helse. Ofte så mangler de ressurser, og de har dårlige nettverk av folk som de kan stole på. I tillegg så vet vi at de har blitt utsatt for nakenvisitasjoner og husransakelser. Uten lovlig grunn. Som om de ikke hadde nok å stri med fra før. Jeg synes det er på tide å respektere at rusbrukere også skal ha menneskerettigheter. Vi er nødt til å endre måten som vi ser og møter rusbrukere på. Og derfor så trenger vi en ekte rusreform der alle som sliter med rus møtes med hjelp og omsorg, og ikke med straff og stigma. Og kjære landsmøte, jeg må bare si det. Jeg synes fortsatt det er utrolig pinlig at Arbeiderpartiet har torpedert rusreformen. Det virker som ikke folk i arbeiderbevegelsen og i Arbeiderpartiet forstår at mange av de som sliter med rus, det er sønnene og døtrene til arbeiderklassen. Men når regjeringen har sviktet og ikke vil gjennomføre en rusreform nasjonalt, ja, hva skal vi da? Jo, da tar vi jobben med å lage en rusreform i alle norske lokalsamfunn der vi får makten. Jeg håper alle er med på det. Jeg tenker ofte på den familien i El Salvador som jeg møtte på ganske lenge siden. Bor de fortsatt i det samme plankeskuret? Hvordan gikk det egentlig med dem under korona? Fikk de tilgang til vaksiner? Og hvordan går det med dem akkurat nå? Har de jo merket de økende matprisene? Har de råd til medisiner? Hvordan er det med ekstremværet? Er det sånn at de sitter og frykter for at huset skal
havne I elven og bli skylt vekk I neste regnskyld. Vi vet at det mange som har opplevd det siste året som vanskelig I hele verden. Det folk som har vært utsatt for økende matpriser, men også for ekstremvær, hete, flom og andre ting som vi vet kommer til å øke I omfang. Dette gjelder både her I Norge, men det gjelder også I El Salvador, og det gjelder I alle land. Jeg tenker at alle, uansett hvor de bor, de fortjener en tryggere fremtid. Og den gode nyheten at vi som politikere her I Norge, vi kan faktisk gjøre noe med dette. Det privilegierte land som Norge, som har de største muskler og de største mulighetene til å løse mange av de utfordringene som vi står I verden I dag. Og det også regjeringene I rike land som bærer ansvaret for å løse mange av de globale miljøkrisene som vi vet at vi har ansvar for. Og det derfor jeg står her. Og det derfor jeg vil kjempe sammen med dere for en fremtid som de unge kan glede seg til. Og jo sterkere MDG blir I dette lokalvalget, jo mer kan vi få til. For når regjeringen svikter, så skal vi ta ansvar. Og lokalpolitikken dere, den har veldig store muligheter til å skape endringer nedenfra og få med seg folk. Og det vi skal gjøre, det å vise folk at det mulig å løse de store utfordringene I dette århundret. Klart vi kan! Men det jo egentlig ikke så vanskelig. Det faktisk så enkelt at det vi må gjøre, det å kjempe for en ny politisk retning. En retning hvor vi setter hensyn til mennesker og miljø over hensynet til forbruksvekst, til stadig evig mer økonomisk vekst og til stadig mer effektivisering og press. En ny grønn retning som utfordrer både høyre- og venstresiden I politikken. Så kjære landsmøte, vi kan vinne dette valget med å få folk med oss I hele landet for å skape en bedre fremtid. Med mindre stress og press, mer natur, mer dyr, flere dyr, et stabilt klima og mer rettferdighet. Og vi skal vinne dette valget, for det er vi som kjemper for bedre lokalsamfunn og et bedre Norge. Og vi skal vinne dette valget, for det vi også kjemper for et samfunn som bra, ikke bare for oss selv, men også for verden. Så da kan vårens vakreste eventyr bare begynne. Godt landsmøte!